De tre siste dagene har kronprinsparet besøkt flere kommuner i Vest-Agder. I dag gikk turen til Marnardal, der Håkon og Mette Marit fikk svingt seg i Marnardaula. Kronprinsparet danset og sjarmerte ungdomsskoleelevene til gangs. Både Håkon og Mette Marit tok utfordringen på strak arm. Da fellesdansen var over, forsøkte musikkansvarlig å få til en stilledans med kronprinsparet, men til ingen nytte. Kronprinsparet så derimot ut til å nyte den siste dagen av besøket på Sørlandet.